Gud, vi ber for verden. Du ser hvordan den er rammet av korona. Vi ber om at denne pandemien snart må ta slutt, og at du må være med forskere og leger og alle som jobber med de som er syke rundt omkring i hele verden. Vi ber om at vaksinen skal fungere, og at verden kan normalisere seg. Ser du alle de som har mistet sine, venner de og trøst de, Gud. Vi ber også for alle mennesker som er på flukt, og både på grunn av sin tro og sin politiske overbevisning. Må du være nær de og gi de den styrken de trenger. Vi ber også spesielt for alle kristne som blir forfulgt på grunn av sin tro. Og vi ber om enhet og mellom kirkene i verden og oss kristne. Da det blir enhet, akkurat som du ba om, Jesus. Gud, vi ber.